snill. Man skal være snill, og så skal man være høflig. Snill, ja. Da ønsker de at jeg skal være omsorgsfull og trøste dem og være til stede der som de er. Lære folk. Jeg vil at læreren skal være flink. Det er veldig viktig. Elevene må kunne se at jeg er trygg i faget jeg skal undervise i. At de opplever at jeg kan klare å lære bort. Ikke ofte være først streng. Jeg synes han skal være grei. Være litt streng. Streng, det må jeg faktisk være av og til. For at, som lærer så må jeg være en tydelig leder. Jeg må skape gode rammer som gir et godt læringsmiljø til elevene mine. Nei, så lenge han er snill, så får han lov til å være min lærer i hvert fall. Hei, og velkommen til webinar om grunnskolelærerutdanningene ved UiA. Jeg heter Kristin Skoglund Ropstad og er studieleder for grunnskolelærerutdanningene. Jeg heter Line Reichelt Førland og er faglærer her på UiA. Hvis du ser dette live, kan du stille spørsmål til studieveileder i chatten. Og hvis du ser det i opptak, kan du gå inn på nettsida vår uia.no/lu og ta kontakt med oss der. I det videre skal dere få møte noen studenter og nyutdannede lærere som skal si litt om hvordan det er å jobbe som lærer, og hvordan det er å være student ved grunnskolelærerutdanningene på UiA. Og så skal dere få være med inn i undervisningsverkstedet. Det er et klasserom her på UiA med ulike typer teknologier. Alle studenter på lærerutdanningene har tilgang til rommet, og det jobber studentmedarbeidere der. Og kanskje er det du som er en av de som jobber der neste studieår. En av de tingene du kan lære i undervisningsverkstedet, er hvordan du kan bruke Minecraft i undervisning med elever. Og det skal du få høre mer om etter hvert. Helt til slutt skal du få info om hvordan studiet er bygd opp, både når det gjelder fag og praksis. Men nå setter vi over til Camilla, Rohan og Trine for å høre hvordan det er å være grunnskolelærerstudent på UiA, og hvordan det er å være nyutdannet lærer i skolen. Jeg heter Camilla. Jeg er student på grunnskolelærerutdanningen her på UiA. Noe som kjennetegner meg er at jeg elsker å lære meg noen nye ting, noe som gjør at jeg har en haug av hobbyer. Jeg heter Rohan. Jeg er også student her ved Universitetet i Agder og går grunnskolelærerutdanning. Det som kjennetegner meg er at jeg er veldig glad i musikk og dans, og elsker å være kreativ. Hallo, jeg heter Trine, jeg er nyutdannet lærer og jobber på en ungdomsskole i Kristiansand. Jeg er akkurat ferdig utdannet her på universitetet, og på fritida så liker jeg å være med venner, og er generelt veldig sosial av meg. Jeg er veldig nysgjerrig på hvorfor Camilla og Rohan valgte å studere til å bli lærere, så la oss ta en prat med dem. Hvorfor valgte dere å studere på grunnskolelærerutdanningen her på UiA? Jeg har valgt grunnskolelærerutdanning. Først og fremst fordi jeg blir veldig inspirert av å se andre mennesker lykkes. Yeah. Og det er den største motivasjonen min. Og derfor har jeg valgt grunnskolelærerutdanningen. Yeah. Tenker du, Camilla? Jeg har alltid vært glad i mennesker. Jeg har alltid sett for meg at jeg vil jobbe med mennesker. Og da kanskje særlig barn og unge. Så har jeg opplevd selv hvor stor rolle en lærer egentlig har. Da, og hvor viktig den kan være for enkeltmennesker. Og jeg hadde lyst til å være en sånn person. Ja, så spennende. Hva er det egentlig dere lærer på ved å studere, dette? At det er masse. Ja. Vi har jo allerede før vi kom hit tatt et utgangspunkt i hva slags lærer vi ønsker å bli. Ja. Men med den utdanningen her så ruster vi oss til å bli en enda bedre utgave av den vi ønsker å bli. Mm. Og vi har jo blant annet praksis, ja, som er en arena hvor vi reiser på en skole og får testa oss selv. Ja. Og virkelig får utfordre oss, som er en stor del av denne utdanningen her. Vi har jo ganske mye, 3 uker hvert semester, så vi får prøvd oss masse og lært også mye da, av praksislærerne. Men også på universitetet lærer vi jo mye rundt pedagogikken, da, det å være en lærer i klasserommet, hvordan oppfører seg i klasserommet, også mye om psykologi med barnas hoder, tanker, sårbare barn, aktive barn, og ikke minst da fagene som vi velger da. Ja, hva er det dere liker aller best med dette studiet? Kan nevne flere ting. Ja, det er også veldig mange ting vi kan nevne. Ja. Det jeg liker aller best på lærerutdanningen er samholdet vi har blant studentene. Ja.
For vi kan jo også velge faget vårt fritt, og det er veldig mye samarbeid med både pedagogikken som vi har og faget vi har valgt, og det er kjempespennende at vi kan få jobbe så tett sammen. Jeg liker at vi har så mange valg, både når det gjelder fag, hvilke fag vi selv vil velge å studere, men også når det gjelder det å kunne engasjere seg, både innenfor idrett, men også på studiet, og ikke minst utveksling. Da. Vi lærere på UiA har veldig mange utvekslingsmuligheter, kan dra hele to ganger faktisk. Oi! Hva tenker dere kjennetegner studenter som studerer til å bli lærere her på grunnskolelærerutdanningen? Altså, lærerstudenter er jo en god pose godt å blande. Vi er mange ulike mennesketyper, men det gjør det også veldig fint, fordi da er det på en måte alltid noen du finner som er lik deg, da. Men så er vi jo alle, har jo valgt å jobbe med barn, ungdom og mennesker, da. Så vi er jo en jordnær og sosial gjeng, det er vi. Ja. Vi er jo veldig mange som kommer fra forskjellige plasser i landet. Det skaper jo et ganske stort mangfold på den skolen her. Og uansett hvor annerledes eller forskjellig man er, da, så tror jeg vi alle har et felles mål å skape en trygg arena for barn og unge. Men hvordan er egentlig studentmiljøet på lærerutdanningen her? UiA, eller Kristiansand, er jo en relativt liten by, men på UiA så er det egentlig veldig mange studenter som gjør det akkurat passe, og det gjør at du har et veldig sånn spesielt og godt samhold da, til å være et stort universitet. Du blir jo godt kjent både på tvers av studiene, men ikke minst på lærerutdanningen så blir vi veldig godt kjent, fordi vi er ganske små klasser. Når vi velger fag så er vi jo alt fra mellom 15 til 40 kanskje da, og det gjør at det blir veldig klassesamhold, og da er det flinke til å finne på sosiale ting da. Ja, og Universitetet i Agder her i Kristiansand har også lagt opp slik at det er mange linjeforeninger. Ja. Så uavhengig av hva slags fritidsinteresse man har, så vil man alltid finne en plass man kan være. Uavhengig om det er sjakk, dans, musikk, friluftsliv, så er det alltid plass til en ny person i disse linjeforeningene. Og jeg blant annet har jo valgt å engasjere meg på studiet, og fått meg jobb på UiA, her på undervisningsverkstedet. Og her har du også jobbet, Trine. Ja, det stemmer. Og vi har jo faktisk filmet en liten sånn, film om hvilke digitale verktøy da lærerstudenter her på UiA kan prøve seg i da, når de er oppe hos oss. Skal vi ta en titt, eller? Ja. Ja. Hei, og velkommen til Undervisningsverkstedet. Dette er rommet for deg som går en av lærerutdanningene her på UiA. Ja, rommet det er fylt med teknologi for dagens og morgendagens skoler og barnehager. Rommet det skal bidra til å gjøre deg bedre rustet til å komme ut i den jobben du skal ut i når du er ferdigutdannet. Enten det er som lærer eller som barnehagelærer. Hensikten med rommet er å legge til rette for kreativitet, nye arbeidsmåter og samarbeid. Gjennom å kombinere det analoge og det digitale, vil du som student få muligheten til å prøve ut arbeidsmåter som blir mer og mer vanlig i barnehager og skoler. I Undervisningsverkstedet er vi fem dyktige lærerstudenter som viser deg rundt i rommet. Vi hjelper deg med den teknologien vi har, og vi vil prøve så godt vi kan å inspirere deg til å bruke dette i skolen og i barnehagen. I tillegg så er vi også aktive på både Facebook og Snapchat, så følg oss gjerne der. Kom og bli inspirert du også. Undervisningsverkstedet finner du i bygg 46 i tredje etasje. Info om booking finner du under videoen. Vi gleder oss veldig til å møte akkurat du. Så ta turen innom deg vel. Men Trine, du er jo helt nyutdannet lærer. Ja. Kan ikke du si litt om hvordan det er å være lærer? Det kan jeg gjøre. Jeg ble jo ferdig, jeg studerte jo først og fremst på grunnskolelærerutdanningen 5-10, som vil si at jeg kan jobbe fra 5. til 10. trinn. Og ble ferdig i mai i fjor, så det er jo egentlig ikke så veldig lenge siden. Men siden det så har jeg da jobbet på en skole ikke så langt utenfor Kristiansand. Og jobben min som lærer er først og fremst veldig, veldig gøy og givende. For det å få lov til å jobbe så på en måte tett da, på barn og unge i skolen, synes jeg er veldig spennende. Og gir meg veldig mye på en måte motivasjon, og ikke minst glede i jobbhverdagen. Altså, interessant. Det jeg lurer på da, er jo litt sånn, hva er det du har ansvar for som lærer? I den stillingen jeg nå har, så jobber jeg som timelærer, som vil si at jeg har ansvar for
for mine fag da, på ulike trinn. Så jeg jobber litt på kryss og tvers av trinn, hvor jeg har ansvar for matte og naturfag. Så der er jeg jo både ansvar for å planlegge den undervisningen, og ikke minst gjennomføre den. Og så har jeg jo også et på en måte ansvar for å samarbeide med mine kollegaer da, og de andre lærerne som også er inne på de trinnene og klassene jeg underviser. Mm. Hva er du liker best med å være lærer? Oi, det jeg liker aller best er jo muligheten til å jobbe med barn og unge, som er blitt nevnt på en måte flere ganger. Men det gir meg jo som sagt motivasjon og ikke minst glede. Og så er det det, så synes jeg det er veldig spennende å planlegge og da gjennomføre undervisning med bruk av typ forskjellige teknologier, og gjøre undervisningen litt, kanskje litt annerledes, litt kreativ og litt spennende for eleverne, og da se hvordan de responderer på det er veldig gøy. Så ja, mye som er bra, absolutt. Gøy. Mm. Men Tor Ivar, som vi møtte tidligere i programmet, han jobber jo på barneskolen. Ja. Skal vi ikke høre litt hva han liker best med å være lærer? Ja, la oss ta en titt på det. Mitt navn er Tor Ivar Fløystad. Jeg er nyutdannet grunnskolelærer fra Universitetet i Agder, og nå jobber jeg på en skole i Grimstad. Det beste med å lære, det er først og fremst alle barna som vi møter hver dag. Valget sto jo mellom politi og lærer, men jeg skjønte det etter hvert at jeg hadde lyst til å være lærer, jobbe med de yngste barna og yte en forskjell veldig tidlig da. Så da søkte jeg på Universitetet i Agder. Det å være lærer, det er kjempespennende. Det er aldri en dag som er lik, og det er store variasjoner hver dag. Du møter elever som trenger en liten trøst en dag, eller du møter elever som trenger at du er ekstra på faglig da, for å hjelpe dem opp og fram. Water. Vet du hva water er for noe? Vann. Det som jeg sitter igjen med fra min tid på Universitetet i Agder, det er jo alle de her gode praksisperiodene som jeg hadde gjennom grunnskolelærerutdanningen. De ga meg mye verktøy som jeg faktisk bruker nå i min lærerhverdag nå. Gjennom en arbeidsdag så bruker man ulike undervisningsmetoder. Man varierer hvordan man lærer barna. Man møter jo små elever, man møter elever på mellomtrinnet, og så møter man elever på det store trinnet. Og da må man på en måte heller tilpasse sin måte å undervise på, sånn at det treffer den aldersgruppa riktig da. Kan dere finne verdien av summen 3 pluss 1? Hva blir verdien der? Det er jo veldig gøy å bruke mye sånn digitale verktøy som finnes nå. Man kan jo bruke PC-er, iPad-er og digitale tavler i klasserommet. Og det er veldig gøy, for elever er vant med digitale ting hjemmefra. Som lærer så skal man jo være en tydelig leder. Du skal skape gode rammer som gir et godt læringsmiljø til elevene som du er med gjennom hverdagen. Det er veldig spennende å være der når elever knekker og leser koden eller forstår oppgaver. Og liksom på en måte lære noe der, og så kan man bygge videre på neste gang. Det er kjempespennende. De gir elever mestring, og så gir det meg som lærer veldig mye mestring. Da har jeg liksom klart jobben min, og da vil jeg fortsette videre. Det er kjempegøy. Som mann så er det veldig gøy å være lærer på skolen. Han bruker å kaste kolde når han blir sinna. Det er et stort mangfold blant elevene i skolen, og vi trenger jo et stort mangfold blant lærerne i skolen. Så hvis du sitter der og kjenner at du har lyst til å ha en spennende og variert arbeidshverdag, og gjøre en forskjell for barna våre, så synes jeg absolutt at du skal søke grunnskolelærerutdanningen ved Universitetet i Agder. Så utrolig spennende å høre hva studentene og den nyutdannede læreren sier. De er jo helt klart fornøyd med den utdanningen og det yrket de har valgt seg. Ja, og det var veldig gøy å høre hvordan studentene har engasjert seg som studentmedarbeidere og i linjeforeninger. Og det tror jeg er veldig viktig, sånn at studenttida blir så gøy og så lærerig som mulig. Mm. Men Line, du jobber jo som faglærer i norsk her på UiA ved grunnskolelærerutdanningene, og jeg har hørt rykter om at du bruker Minecraft i undervisningen din. Stemmer det? Det er helt riktig. Studentene som går hos oss, de skal jo bli lærere. Og da må de også kunne planlegge variert undervisning for elever i skolen. Og du vet jo, Kristin, at det akkurat har kommet en ny læreplan. Og den sier noe om hvordan elever skal lære gjennom utforsking og engasjement. Og jeg tror at spill, sånn som Minecraft, det egner seg veldig godt som et verktøy for læring. Og ikke bare i norsk, men i alle fag. Mm. Kjempestilig, Line. Kan ikke du si litt om hvordan en kan bruke Minecraft i læring? Elever skal jo lære om samisk historie og kultur.
Og så er det sånn at de fleste lærere, de kan ikke ta med seg alle elever til Troms og Finnmark. Men nå har vi bygd en samisk verden i Minecraft, der du kan reise til Sametinget i Karasjok. Stilig. Og det betyr, i stedet for å lære å lese om Sametinget gjennom en bok, så kan de reise der, og så kan de utforske bygget på egen hånd i Minecraft. Men studentene da, ved grunnskolelærerutdanningene, skal de bruke Minecraft i undervisningen sin her? Ja, det skal de. Og så skal de selvfølgelig lære mange andre spennende verktøy og metoder. For de har jo mange fag å velge i når de begynner her. Mm. Det er sant, og jeg tenkte jeg kort vil vise hvordan grunnskolelærerutdanningene er bygd opp. Når du søker som student på grunnskolelærerutdanningene, så velger du om du enten vil gå på et studie som jobber med elever fra 1. til 7. trinn, eller 5. til 10. trinn. Og begge utdanningene våre er 5-årige masterprogrammer, og det betyr at du avslutter utdanningen din med å skrive en masteroppgave. Underveis i studiet så skal du velge ulike fag, og du skal også gjennomføre minst 110 dager med praksis i grunnskolen. For mer informasjon om fagvalgene så bør du gå inn på nettsida vår og bli kjent med alle mulighetene du får som student her hos oss. Etter oss nå så kan du høre litt mer om lektorutdanningen ved UiA. Vi håper å se mange av dere som nye studenter på en av grunnskolelærerutdanningene til høsten. Og vi gleder oss til å bli bedre kjent med dere. Velkommen til oss, så ses vi. Snill. Jeg vil at læreren skal være flink. Han skal være snill, og så skal han være høflig. Og hjelpe folk, og være snille med dem. Ikke ofte være først streng. Jeg synes han skal være grei. Være litt streng.